I freestyle motocross så må du være 100% fokusert hele tiden. Hvis ikke så går det bak inn og kan lide lange skadebrekk. Ved terapi, STB-terapi på Sventorp-klinikken, så hadde jeg hjulpet meg med å få det beste ut av meg selv. Og til enhver tid klare å få fram den godhetsfølelsen som du gjerne vil ha framfor 40 000 tilskuere.